forhånda i gang her på Hems. Da forhånda i gang. Deilig følelse. Men det moro. Det alltid moro. Fortell litt rundt gården og gårdsdriften din. Jeg driver 850 mål med korn. Med litt forskjellige grøder. Og erter, åkerbønner, gjerne høstvete, bygg og vårvete og litt havre. Og så driver jeg med kylling. Vi med slaktekylling til McDonald's som meny. En relativt typisk produksjon her i Indre Østfold, hvor vi ganske nært på slakteriet. Ja, vi glad i kylling, vet du. Så det bra. Og så funker det fint med litt fjørfemøkk som gjør seg ut til jorda. Ja, det gjør meg ingenting. Så det, nei, det viktig å få dosert den riktig og ta vare på den. Spre den på riktig måte, få målene ned og... Nei, det merket en bedring siden jeg fikk noe møkk å tilføre, for det har vært ganske mange år uten. For det du som introduserte kylling her på Vannagården? Ja, det var ikke noe kylling her. Hva det du er ute og sår i dag? Nå sår jeg vårvete, mirakel. Så da gjør vi et forsøk på det, så vi kan få noe avling ut av det grannet her. Hva strategien rundt forarbeid og jordarbeiding i forkant? Jeg prøver jo, jeg litt på sånn mellomtrinn da, i forhold til mellomsteg. Jeg solgte bløven for 8 år siden kanskje. Frem til det året før det, så drev jeg litt både pløying og litt grubbing og forskjellig. Og det ble mye greier. Det ble både høstpløysle, og det ble stubb, og det ble høstgrubba, og det ble bare rot alt sammen. Så da tenkte jeg at nå får jeg velge en strategi, og da valgte jeg grubb og såmaskin. Og så jeg kjører egentlig så lite som mulig. Prøver å la bakken få lov til å jobbe, tilføre møkk årlig, og ja, få opp markbestand, og det virker. Ja, det er arving om høsten og en arving om våren, eller hvordan legger du opp? Ja, jeg har nok kjørt et lett drag på høsten, ja, altså. Jeg har gjort det, men nå er jeg også i startgruppa for fangvekster. Så jeg kjøpte halmeharv med sovaggregat på i fjor, som skal ha ilden nå til høsten, da. Så får jeg etablert det på en skikkelig måte. Så det gleder jeg meg til, da. For det blir neste steg i den der. Jeg har liksom valgt å gå steg for steg, i stedet for å gå ifra pløy og trommel og erve og rett på en direkte sommermaskin, liksom. Så har jeg valgt å ta en mellomsteg for å få inn timinga og alt som må gjøres til riktig tid. Driver litt maskinsamarbeid med Mabo? Ja, jeg har såmaskin og halmarva sammen med en kollega, da. Så det er veldig bra. Ellers så hadde nok ikke jeg kjøpt en 6 meter pronto på 850 mål. Det er ikke sikkert det hadde kostet på meg. Selv om jeg ville veldig gjerne ha den. Men den koster jo litt. Så, men et maskinsamarbeid, det er tommel opp, altså. Det fungerer bra. Dere kommer over de arealene dere skal. Ja, det er jo en lek. Det er jo alt annet som tar tid nå, føler vi. Såinga, det er... Han har 2000 mål, da, så er jeg 850. Men med en 6 meter såmaskin, så er liksom det aldri noe kjekkere om hvem som skal så når. Og det er så mye overskuddstimer med såing, så det er helt fantastisk. Så det angrer jeg ikke på, altså. Et samarbeid der, i stedet for å ha en egen 3 meter, da. Men det er litt sånn om man finner makkeren sin, da. Ja, hva er kriteriene for å lykkes med sånn samarbeid? Nei, det er jo at du må følge det jeg sier, da. Nei, det er... Kutt. Nei, det er at man ser lik på ting. Altså, så kan det være mange forskjellige varianter. Men at man ser lik på ting, er vel fasiten, som jeg tror, da. Da går jo maskinen på ulike traktorer, og du kjører en Arion 650 foran. Ja. Det kjører jeg, vet du. Du har mangeårig erfaring med Klas, og jobber også med å selge det. Ja, kjøpte min første Klas før jeg begynte å selge det, da. Men likevel, nå er det liksom Klas det går i, da. Og det fungerer så bra at jeg har ikke noen grunn til å ikke kjøre Klas.
Det lettvint og bra lokalt verste som kjenner gutta, og det Nei, jeg har ikke noe å klage på for klasetraktoren, ja. Den gjør det han skal gjøre, og god å kjøre. Du har jobbet på Østfold Traktor I mange år. Hva var bakgrunnen for å begynne der? Jeg jobber litt mer lokalt, da. Fra å slippe å farte Europa rundt, som de tidligere jobb, så var det behagelig å være med lokalt I Østfold og med til stede. Når man skulle etablere seg og få unger og forskjellig. Så da må man ta noen steg, da. Jeg synes jo landbruk og maskiner interessant og moro. Så da... Og så kjente jeg godt den som drev det. Så det var veldig lett, vet du, altså. Så det fikk jobb på dagen. Det veldig typisk for mange I denne bransjen vår at jobber med landbruk til daglig og gjerne driver en gård ved siden av. Hvilke fordeler ser du på det? Ja, det fordel å kjenne alt det greiene her. Det uten at man har det I fingerspissene, så blir det tyngre I hvert fall. Man skal være ekstremt interessert, og for nå det så mye teknologi at det er en del av en stor del av hverdagen. Og det bare fordel å bruke det selv, og ikke minst at det en erfaring da, for det utstyr man skal selge. For jeg har veldig respekt for de investeringene som folk gjør, at det skal være riktig. Ikke, for det er alltid dyrt å kjøpe feil, du må bytte igjen, så da tror jeg det en fordel å ha maskinerfaring selv. Hva den beste investeringen du har gjort noen gang? Kyllinghuset. Det var nok det beste. Sånn for sysselsetting av egen drift da. Og I maskinparken? Da det nok den tassen som henger bak her. Jeg tror det det flotteste tingen jeg har kjøpt. Nå har dere hatt noen sesonger, og erfaringene knyttet til maskin? Nei, det utelukkende positivt. Det har vært en ekstremt stabil bra maskin. Så vi har koset oss og kjørt, vi. Det har vært en stor opptur I hele maskinen, synes jeg, da, I forhold til hva den gjør. Man kan også bruke den enda mer til jordbearbeiding enn det på en måte kanskje vi har gjort frem til nå. Vi bruker den som et supplement, da. Vi har jo herver vi kjører med før det. Men på de rette forholdene så en tørr vår og det fint og tørt, så det kanskje ikke noe grunn for å kjøre noe andre ting først, da. Da kan man kanskje gjøre alt I en operasjon. Men det har ikke vi maksa ut ennå, det potensialet der, men ja, litt og litt. Bytte sårslag og gjørseltyper, og du hadde en liten øvelse med noen dreiebrev I sted. Ja, det en smal sak. Så det jo så pålitelig, vet du, når du får tatt dreieprøver på den her, og det stemmer, og du legger inn det I skjermen, så når det står at det 50 kilo sokken igjen, så det veldig nærme 50 kilo sokken igjen. Og den suger seg helt tom, for det jo undertrykk I tanken, så den når tom tom. For første varsel for tom tank, så kan du kjøre noen få meter, men andre varsel, da det stopp. Da det heising. Da går det ikke lenger, da den klinisk tom. Snorrette linjer inne på jorda her. Ja, det fint å kjøre GPS med rette A- og B-linjer for alt som man skal gjøre etterpå. Akkurat ved såing så vil det jo bli at når man skal ha alt rett inne på jordet, så vil det jo på en måte kanskje få en kile et sted som ikke du hadde hatt en kile fra før, men jeg synes det så fint å ha rett på alt man gjør etterpå, med overrøsling og sprøyting og sånn, så tiltaler det, så da blir det GPS-styring da, og trykker på knappen. Du har ettermontert og valgt en rattmotorløsning, hvordan nøyaktighet det du har når du sår nå?
Nei, det jo en RTX 15, sånn 0-15 centimeter, som avviket. Sånn underveis når jeg kjører og sår, så det jo ikke 15 centimeter avvik. Det liksom til neste runde jeg kommer. Men I planteproduksjon, sånn som det her, da, så fungerer det veldig fint. Ikke noe problem å så med en sånn løsning her med rattmotor. Det helt uproblematisk. Så det var en variant jeg valgte, fordi at det utstyret kan jeg jo ta med meg videre til neste traktor. Da. I stedet for at alt integrert og ferdig og baka inn I traktoren, så alt borte. Og hvis ikke den skal bytte traktor, da, neste kjøper ikke vil ha det, og ikke, det betyr noe, så ikke sikkert han like villig til å betale 200 000 for utstyret. Eller 150. Så det blir jo mye penger I GPS, så da valgte jeg en løsning for å sikre at det her kan jeg ta med meg videre selv. Og tilsvaret når du tenkt med frontlasteren, den må bare bytte imellom? Den bytter jeg mellom drogene. Ja, for jeg ikke så mye lastekjøring jeg driver med, men jeg leser såkorn, eller om jeg fyller flis på flisanlegget. Ja, du tørker og lagrer kornet du dyrker, eller? Det tørkes og jeg har ikke lagring til alt, men jeg har lagring til kanskje halvparten. Så da blir det noe levering, men jeg satte opp flisfyring for 4 år siden, og det var også en ganske bra timing på investeringen. Med, ja. Energipriser og alt mulig, så det tar jo liksom livet av oss, det energiprisene. Og med tydeligere så kreves det litt energi? Ja, det går, jeg fyrer cirka 500 000 kilowatt I året. Totalt da, med bolighus, kyllinghus og køntørka. Og verst, det var en vaskehall liksom, så da går det 500 000 kilowatt I året. Du har moderne maskiner og tatt I bruk mye ny teknologi. Hva dine beste råd til målbrukere som sitter og vurderer fremtidige investeringer? Nei, det et sånn starteråd. Det å kjøpe I hvert fall det utstyret du tenker å bruke, og så kan du heller bygge videre på det. Sånn at man ikke kjøper alt for mye og får avansert, at man ikke detter liksom av før man har begynt å ta det I bruk. Det ikke noe suksess, tror jeg, da. Så jeg veldig sansen for å, det man kjøper, kan man, at man skal bruke det aktivt, for det krever det. Så det krever noe kunnskap å kjøre med, ja, med forskjellige presisjonsverktøy, da, med seksjonsstyring og I forhold til overlappinger, og det når det skal gi seg, og når det skal ta over, om det en innsatsfaktor eller om det to. Seksjonsstyring på sprøyter jo kjempefint, ikke sant? Det mange som ønsker seg. Så det veldig bra med presisjonsverktøy, altså. Jeg blitt veldig, veldig glad I det, og sånn som GPS generelt jeg veldig glad. Hvis du sitter og sår, da, så når jeg først liksom, får sådd den første runden langs jorda, liksom, så det jo, resten jo bare kos. Jeg sitter bare her og koser meg, liksom. Først var det jo nistirre, liksom, å sikte. Det var jo helt, kunne jo vært kokt mellom ørene når det var ferdig, men da jo liksom, Hvis vi sitter og så I 12 timer, så det bare sånn, ja, ja, det ikke noe stress. Så det betyr litt, Anne. Det jo I bygda som gjerne på folkemønne blir kalt for Lexion-bygda, og du kjører jo Lexion selv, og mange år erfaring med Klas. Hva ditt forhold til den leverandøren? Nei, det jo en veldig renommert leverandør. Og det klart det jo en grunn til at folk kjøper Klas-tresker igjen og igjen og igjen. Og grasutstyr, ikke minst. Så leverandøren Klas jo, tror jeg veldig, veldig bra. Og det gjenspeiler også traktoren. Selv om den en nykommer I markedet, så det produktet og tankesettet bak like bra på traktor som det på tresker, så det bare å få nok år I markedet. Så nei, jeg synes Klas en traust, men bra leverandør, synes jeg. Hva det du liker best ved å kjøre disse maskinene? Altså på tresker så kjører jeg jo Lexion selv, og det synes jeg et fantastisk fantastisk maskin, rett og slett. Så lite ting som skjer, det bare å klemme på. Helt rått.
På traktor så det komfort og som alle de store kjente bra merkene og bra traktorene så det veldig det komfortabelt, det bra med utstyr. Ja, går bra så jeg synes ikke vi ligger ikke altså Klaus traktor ligger ikke tilbake for noe annet enn så det bare mye med å få den opp går og stabilt og bra. Hvordan ser morgenen ut videre for din del nå fremover? Nei, nå blir det å fortsette å kjøre kyllingmøkk I morgen og kalke I morgen, og så skal det grubbes noe mer, og så skal jeg gjøre klart til kyllingen som kommer på torsdagen. Så da, er det hektiske dager. Så det, nei da, det blir bra det. Det mye å drive med nå. Rett og slett. Og litt telefon her innimellom. Det mye mye da. Så det så snakker med mye folk om dagen. Da bra tempo og mye aktivitet. Ja. Det bra tempo og mye aktivitet, ja. Det ikke noe å lure på. Fortsatt god morgen. Takk for det.